Velkommen til kapittel 2 om betinget sannsynlighet. Mitt navn er Bård Inge Pettersen, og my wingman er Per Christian Rekdal. Først så skal vi starte med et litt innledende problem, såkalt The Monty Hall-problem. Gjemt bak tre dører så finnes en bil og to geiter. Du skal få lov å først velge en dør. Si at du velger dør 1. Det som skjer nest er at en av de andre dørene åpnes, enten dør 2 eller 3, hvor det er nødt til å være geit bak, fordi at vi har to geiter og en bil. Så si at dør 3 åpnes. Deretter så får du velge på nytt. Spørsmålet da er, skal du holde dør 1, eller skal du switche til dør 2? Og her har vi noen valg. Hvis vi nå skriver dør 1 her, og dør 2 der, er det sånn at det er 50%, 50% sjanse? Er det sånn at det er 67% her, altså 2/3, og 33% 1/3 der? Eller er det omvendt? For eksempel. Så her har vi mange forskjellige muligheter, og den åpenbare, man tenker at oi, her har vi bare to valg. Og to valg, det er jo å bli 50-50. Altså, jeg skal velge mellom A og B. Og om bilen er her, eller om bilen er der, det er 50-50. Men det er ikke helt riktig. For i løpet av dette eksperimentet her, så får vi en informasjon her. Vi får info. Kall den B. Som sier at det er en geit bak dør 3. Og den informasjonen endrer sannsynlighetsbildet drastisk. Så det riktige svaret her er faktisk at du bør switche. Det er 67% sjans for at bilen er i dør 2. Og det er bare 33% sjans for at bilen er i dør 1. Og dette problemet har overrasket mange og enhver i lang, lang tid. Og dette her er et eksempel på betinget sannsynlighet, hvor sannsynligheten endrer seg etter den informasjonen vi har tilgjengelig under eksperimentets gang. Så la oss starte med betinget sannsynlighetsmodell. Så ofte kan vi ved et eksperiment E få ekstra informasjon i form av en begivenhet B. Og dette er ganske viktig. Hvis vi nå tenker at vi har et eksperiment her E, og så går det tidens gang, og så er vi kommet her til et utfall. Okay. Så i løpet av dette eksperimentet så kan det hende at vi får plutselig en informasjon B her, men den informasjonen B har nødt til å være en begivenhet som kan påvirke sannsynligheten av utfallet. Så det kan ikke være hvilken som helst begivenhet. Det må være en begivenhet som er det må være en informasjon som er en begivenhet i utfallsrommet i utgangspunktet. Og når det skjer, at vi får en info i form av en begivenhet, så endrer hele sannsynlighetsmodellen seg. La oss se på hvilken grad den endrer seg. Ja. Så det gir derfor mening å definere en ny sannsynlighetsmodell basert på at begivenheten B har inntruffet. Og vi sier at den nye sannsynlighetsmodellen er betinget på at begivenheten B har inntruffet. Så her er det litt ord. Skal vi se.
Så la oss starte med det vi kaller for et betinget eksperiment. For husk det, at når vi skal definere en sannsynlighetsmodell, så har vi et eksperiment, vi har et utfallsrom, og vi har en sannsynlighetslov. Så nå skal vi definere en nytt sak, nemlig et eksperiment E gitt B. Og den streken der kalles gitt, eller betinget på. Så her sier vi eksperimentet er betinget på begivenheten B. Eller gitt at B har inntruffet. La oss ta et eksempel så vi får noe håndfast å holde på. Så anta at vi kaster en balansert terning og antall øyne registreres. Da vet vi at utfallsrommet er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men anta nå at før jeg har, la oss si at jeg har kastet dem her i, uten å se hva resultatet ble, og så har jeg en kompis som sier, haha, du fikk et oddetall. Så informasjon her. Fikk et oddetall. Og den informasjonen får jeg fordi for eksempel en annen ser det. Så jeg vet ikke helt hva jeg har kastet nå. Jeg kan ha kastet en ener, jeg kan ha kastet en treer, jeg kan ha kastet en femmer. For den informasjonen er ikke tilstrekkelig til å si hva utfallet er. Den er bare, den bare restrikterer utfallsrommet mitt fra å være 1, 2, 3, 4, 5, 6 til å være kun 1, 2, 3, 1, 3, 5. Så la oss nå spørre et spørsmål. Hva er sannsynligheten for at vi får en ener gitt at vi har fått et oddetall, så gitt den informasjonen B der? Vel, la oss tenke, hva er sannsynligheten for å få en ener ifra informasjonen B her? Jo, vi har en tredjedel for å få en ener, vi har en tredjedel for å få en treer, og vi har en tredjedel for å få en femmer. Så svaret bør være en tredjedel. Og det er fordi at når vi får informasjon om at vi har et oddetall, så er det bare tre muligheter igjen. Og da må sannsynligheten være en, for at vi får en ener, være en tredjedel, gitt at vi har den informasjonen vi har, nemlig at vi fikk et oddetall. Så, hva var det som skjedde akkurat nå? La oss først gå til steg nummer to. La oss prøve å finne ut hvordan det betinget utfallsrommet ser ut. Vi har nå definert et betinget eksperiment. La oss finne ut et betinget utfallsrom. Og som vi så er det sånn at hvis B har skjedd, så vet vi det at senere i eksperimentet så kan vi jo aldri få noe som ikke er med i B, for det har jo allerede skjedd. Så utfallsrommet vårt, det nye betinget utfallsrommet vårt, må være definert som B, for det var det som har inntruffet underveis. Så etter at vi har fått informasjon B, så vet vi det at vi aldri får et utfall som ikke er med i B. Så dette her er en god måte å visualisere det der på. Utgangspunktet vårt så har vi et Venn-diagram, hvor vi da ser på den totale utfallsrommet vårt, omega E. Altså det utgangspunktet vårt, før vi vet noen informasjon. Underveis i eksperimentet så får vi plutselig en informasjon B. Og dette her kan tegnes som en begivenhet i utfallsrommet vårt. Og legg merke til nå at hvis informasjon ikke er med i utfallsrommet vårt, så har den ingenting å si med sannsynligheten. Ikke sant? For det at hvis vi tegner en, hvis vi kaster en terning, og så får vi vite at det regner i morgen, altså B lik regner i morgen, så har den ingenting å si på hva utfallet var fra terningen. Så den informasjonen er jo ikke da med i utfallsrommet vårt, og vil da heller ikke påvirke sannsynlighetsmodellen. Så det var bare veldig viktig at den informasjonen vi er ute etter nå, er faktisk i stand til å påvirke utfallsrommet vårt. Så
Den nye utfallsrommet vårt blir da B, og vi jobber kun inn i den nye informasjons... Etter den nye informasjonen så blir det dette her nytt utfallsrom. Okay. Så langt så har vi definert betinget eksperiment og det nye utfallsrommet vårt, det restrikterte utfallsrommet vårt, som har restriktert seg etter den informasjonen vi har fått. Så kommer det store spørsmålet, 10.000 kroner spørsmålet. Hva med sannsynlighetsloven? Hvordan vil den se ut i en betinget sannsynlighet? Vi har fått noen hint, men vi har ikke noe spesifikt ennå. Så det er dette her er måten vi skriver sannsynligheten. Så her kan vi kalle det for, den røde her er jo den vi må definere, og dette er sannsynligheten for at S inntreffer gitt eller betinget på at B har inntreffet. Okay. Så dette er den dette er den vi skal prøve å få tak i. Vi vet ikke, vi kjenner den ikke helt. Okay. Så eksperimentet E, hvor vi vet at B har inntreffet. Utfallsrommet har nå blitt B. Hvordan ser denne sannsynlighetsloven ut? Og legg merke til at den S her, det er en begivenhet i det opprinnelige utfallsrommet. For vi gjør i prinsippet bare ett eksperiment, men vi har en informasjon underveis, kan vi tenke det på dette her. Og da har vi en viktig målsetning. Og det er, hva er sammenhengen mellom den opprinnelige sannsynlighetsloven og nå den nye betingede sannsynlighetsloven? Og det er hovedmålet resten av denne videoen her. Hva er sammenhengen mellom dem? Først så må vi nå definere hva vi mener med sannsynligheten av en begivenhet S, gitt at begivenheten B har inntruffet, altså gitt informasjonen B. Strategien, folkens, den kjenner vi som vanlig. Først så må vi definere eksperimentell sannsynlighet for betinget eksperimentell sannsynlighet. F betinget på B. Og deretter så vet vi at storetallslov i det lange løp gir oss hva vi mener med betinget sannsynlighet. Så det er jo nok å bare repetere dette eksperimentet her mange nok ganger, og hver gang B inntreffer i løpet av det eksperimentet her, så teller vi. Og da vet vi det at hvis vi nå tar grensen av den eksperimentelle sannsynligheten i det lange løp, så får vi sannsynligheten for S gitt B. Så hvis dere skjønner da, så hvis vi nå gjenfører forsøk her, så forsøk 1, så skjedde ikke B. Så den teller vi ikke. Hvis vi har forsøk 2, B skjedde, da teller vi. Og da teller vi om S inntraff. Hvis ja, da er det 1. Hvis nei, da er det 0. Og sånn fortsetter vi en gang av. Og sjekke om B inntraff. Hvis B inntraff, sjekk om S inntraff. Hvis S inntraff, da teller vi. Og hvis vi nå gjennomfører dette i det lange løp, så vil den eksperimentelle sannsynligheten gå mot gå mot
den betingede sannsynligheten på informasjon B. Og legg merke til en ting, folkens. Det er derfor vi sier at S er, en begivenhet i det opprinnelige utfallsrommet, fordi når vi gjennomfører disse forsøkene her, så er det mange ganger at, at B ikke inntreffer i det hele tatt. Dem hopper vi bare glatt over, for nå er vi ute etter å finne ut hva er sannsynligheten dersom B inntraff. Yes. Så her kommer et veldig, veldig viktig formel. Her er kobling mellom de to, eksperimentene. Okay? Jo, vi vet jo at B har inntreffet. Så under her, altså de mulige, det er å bare telle antall ganger B inntreff. Men når B, når B har inntreffet, så spør vi oss selv, har S inntreffet, i tillegg? Altså S og B. Sant? For når først B har inntreffet, så må vi, da har vi den. Da må vi sjekke, vil S inntreffe i tillegg? Da får vi 1 på oversiden. Og sånn teller vi. Og, og sånn kan vi da definere den eksperimentelle sannsynligheten for betinget sannsynlighet. La oss igjen se på dette Venn-diagrammet for å skaffe oss litt ekstra intuisjon for hvorfor formelen er sånn som dette her. Og legg merke til at snitt dukker opp. Ok, først så har vi informasjon B. Deretter så tar vi en vilkårlig begivenhet S, som vi antar det finnes et overlapp med. Hvis det ikke gjør det, så vil jo den være tom, og da vil det bare være null. Da vil det alltid være null. Det skal vi se litt på etterpå. Men la oss nå først anta at det er en overlapp. Da legger merke til at det som er imellom her, er snittet. Så logikken er rundt denne formelen her er, anta at vi gjør forsøk nummer 1. Så gjennomfører vi den, og så sjekker vi, skjedde B? Hvis B skjedde, yes, så sjekker vi om S skjedde i utgangspunktet til slutt. Hvis ja, så får vi et punkt inni her, for da har både B og S skjedd. La oss nå se at et nytt forsøk, og så spør vi, hvis B skjedde, nei, da la oss nå si at S skjedde, men B skjedde ikke. Da havner vi her. Og den teller vi ikke, ikke sant? For vi skal kun telle når B er inntruffet. La oss se på forsøk 3. Så spør vi igjen, har B skjedd? Hvis ja, greit. Men hvis, så spør vi til slutt om S har skjedd. Men hvis det er nei, da havner vi her. Og så la oss gjøre neste forsøk. La oss nå si at vi har B nei her. Da har ikke B skjedd, så da er det ikke interessant. Og så spør vi også om S har skjedd, men S trenger fremdeles ikke å skje, så det kan være nei. Da får vi et punkt utenfor her. Og sånn kan vi fortsette med, n antall forsøk. Og spør om B skjedde, og deretter om S har skjedd. Og det som skjer er at vi får mange punkter her. Vi får noen punkter her. Vi får noen punkter i snittet mellom dem, hvor begge to har inntruffet. Og så får vi noen punkter utenfor også. Sånn. Ok, så hva er vi interessert i? Jo, vi er jo interessert i når B har inntruffet. Så vi er interessert i den blå her først. Og det er NB da. Ikke sant? Så det, det er der den kommer ifra. Men i tillegg, når vi har gitt B, så er vi interessert i å vite når S inntraff. Og det er snittet her. Og da teller vi antall ganger den antall prikker da, som har kommet inn under S snitt B. Det er da N. Og det er dette forholdet her.
Så vi kan jo se på det som en telling, og så teller vi da hvor mange som kommer innenfor i snittet når B har inntruffet. Så dette her er en ekstremt viktig intuisjon for betinget sannsynlighet, og vi kan også tolke dette her, så at hvis vi tenker at B er arealet, NB er areal av B, så er det den over her er da areal av S snitt B. Det er også en måte å illustrere dette via et Venn-diagram. Så denne er en viktig intuisjon for hvordan vi tenker på betinget sannsynlighet. Her kommer definisjonen, og den er jo akkurat det vi forventer at den er, nemlig antall ganger S og B inntreffer, delt på antall ganger B inntreffer. Så husk at S er da en begivenhet i det opprinnelige utfallsrommet vårt. Så la oss se på et eksempel hvor vi da skal regne ut eksperimentell betinget sannsynlighet. Anta nå at vi har en ubalansert terning, for da må vi faktisk gjøre eksperimenter. Og vi har kastet den 100 ganger, og at vi fikk dette resultatet her. Her ser vi jo det at vi har en tung ener, vi har så ca. 25% av gangene så er det en ener, og så er det bare 5% en toer, og så videre. Vi spør, hva er den eksperimentelle sannsynligheten for at vi får større enn 1, gitt at vi har fått et oddetall, og der kommer informasjon. Så la oss først beskrive informasjon. Den er B. Det er oddetall, og det er da utfallet 1, 3 og 5. Hvordan ser S ut? Jo, vi skal ha større enn 1, så det må være 2, 3, 4, 5 og 6. Så dette er større enn 1. Okay. Så når vi nå skal regne ut eksperimentell sannsynlighet, så får vi følgende svar. F, som er da eksperimentell sannsynlighet, av S gitt B. Først så må vi telle antall ganger S og B har inntruffet samtidig, og da må vi se på snittet mellom B og S. Og det snittet betyr å se på hvilke utfall som er sammenfallende. Og det ser dere er 3 og 5, så derfor så må vi telle antall ganger 3-eren dukker opp, og antall ganger 5-eren dukker opp, for de ligger i begge begivenhetene. Og det er N3 og N5, så N3 er 23 og N5 er 25, så vi får 23 pluss 25. Hvor mange ganger fikk vi oddetall? For husk at vi er jo ikke interessert i å se når vi fikk partall her. Her er vi interessert i når vi fikk oddetall. For det er derfor vi spør om at vi har gitt at vi har fått et oddetall. Ja, da må vi ta med det siste oddetallet, nemlig 1, slik at vi får 26 i tillegg til 23 og 21, 25. Og her får vi totalt 0,65 til slutt, som et estimat på den betinget sannsynligheten for å få større enn 1, gitt at vi har fått et oddetall. Så veien til betinget sannsynlighet er ikke spesielt lang. Det eneste vi trenger å gjøre er å ta det lange løp. Så vi fortsetter den eksperimentelle sannsynligheten i det uendelige, og da får vi den betinget sannsynligheten. Så dette her er som en følge av storetallslov. Det er derfor det er korrekt. Det er den som sikrer oss at sannsynligheten blir lik grensen i det lange løpet. Så denne her kommer direkte fra det storetallslov og er avhengig av hvordan vi definerte eksperimentell sannsynlighet. Ok, så kommer en kjempeviktig setning, nemlig hvor vi kobler den nye sannsynlighetsloven med den opprinnelige. Husker vi, det var hovedmålet vårt. Så dette her er betinget sannsynlighet, og dette her er gamle, eller opprinnelige da, ikke opprinnelig sannsynlighetslov. Ok. Så vi ser hvordan vi kan beskrive den opprinnelige, hvordan vi kan skrive betinget sannsynlighet ved hjelp av den opprinnelige sannsynlighetsmodellen. Og her, det eneste vi har gjort er at vi har tatt P i stedet for
eksperimentell sannsynlighet. Og denne her må ha et bevis, og det er litt teknisk, men det kan være litt, litt forklarende likevel. Vi husker at P av S gitt B, det var da grensen da, av den eksperimentelle sannsynligheten, F av S gitt B, som var, så dette er en trening å huske hva det var, jo det var N av S snitt B, delt på NB. Ok, det var sånn vi definerte, ikke sant? Men det vi kan gjøre nå, er å dele teller og nevner med det opprinnelige antall det, forsøk vi har gjort, nemlig N. Det er jo ikke alle ganger NB inntreffer her. Hva får vi da? Jo, da får vi lim når antall forsøk går mot uendelig, og så får vi da N, S gitt, og B dele på N, sant? Og så får vi NB dele på N. Men den der, det er den eksperimentelle sannsynligheten til S og B, og den er jo direkte koblet mot sannsynligheten her, sant, når vi tar grensen. Og den her er F av B. Så her ser vi hvordan vi hjelper å se på tellinga, at vi får fram disse to sannsynlighetene her. For nå kan vi sette lim på, over brøkstrek og under brøkstrek, da får vi ikke N, men F da, som jeg har skrevet. F, S, snitt B, deler på lim, N går mot uendelig, av F av B. Og dette her er akkurat sånn vi har definert sannsynlighet opprinnelig. Så her får vi den gamle sannsynlighetsloven. Så selv om dette her er litt teknisk bevis, så gir det litt, forteller det oss egentlig at siden vi kan dele på N her i utgangspunktet, så kan vi uttrykke den betingede eksperimentelle sannsynligheten ved hjelp av de opprinnelige. De opprinnelige eksperimentelle sannsynlighetene. Så la oss til slutt se på et eksempel hvor vi skal da bruke denne formelen. Så igjen så har vi en balansert terning, og vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, og kast den en gang, og vi har fått informasjon at vi har fått et oddetall. Ok. Så da spør vi, hva er sannsynligheten for at vi får en ener, gitt at vi får et oddetall? Så P av B nå, det kjenner vi, det er jo 3 gunstige, sant? Så vi kan ta antall gunstige delt på antall i utfallsrommet, for dette her er en uniform modell, den er balansert. Så da får vi 3 delt på 6, som er like en halv. Hvordan ser S ut her? S er å få en ener, så den er bare mengden med tallet 1. Så da får vi at S snitt B, det er kun den da, det er kun eneren, så det er igjen 1. Så når vi skal ta sannsynligheten av S snitt B, så får vi sannsynligheten av 1, som er 1 sjettedel, det er jo utfallssannsynligheten. Så når vi skal regne ut den betingede sannsynligheten, nemlig sannsynligheten for at S inntreffer, at vi får en ener, gitt at vi fikk et oddetall, da bør jo sannsynligheten øke, så vet vi det at det er P av S snitt B, nå bruker vi formel, P av B, og sett inn først en sjettedel her, dele på en halv, snur brøkken, 1 sjettedel ganger 2 enedel, og det er 2 delt på 6, som er 1 tredjedel. Det var det vi fikk helt innledningsvis også, bare ved å tenke litt logisk. Men nå har vi faktisk regnet ut ved hjelp av setninger for betinget sannsynlighet. Og jeg kan påpeke at hvis dere søker på nettet om betinget sannsynlighet, så finner dere gjerne at dette her er definisjonen. Men det er ikke i vårt tilfelle, for vi har definert sannsynlighet litt mer grundigere ved hjelp av eksperimentell sannsynlighet. Så dette her er for oss, så er det en setning.
Men detta är ofta, som nästan alltid, så vill du se att detta är definition. Så där har vi ett avvik ifrån vad som är standard. Men grunden till det är att vi önskar ha en starkare koppling mot experimenten som vi gör. Okej. Okay. Det var det.